I nordsamisk så finnes det flere forskjellige dialekter. I mitt heimområde i Narvik så har vi den markasamiske dialekten. Og den skiller seg av og til litt fra standard nordsamisk, som for eksempel himmelretningen, når man skal si nord, som er davi, på standard nordsamisk, så sier man da nor da, på min dialekt. Også andre ord som for eksempel veiviser er jo annerledes. På standard nordsamisk så sier man jo åflars, mens på markasamisk så sier man balgis dolvo, eller balgis våse hedji. Sammen med ordet by er også litt interessant, fordi på markasamisk så sier man bidjen, men på standard nordsamisk så sier man jo gavpot. Og hvis du vil lære enda mer om den markasamiske dialekten, så har jeg skrevet en fagartikkel som er på samiskeveivisere.no sin hjemmenettside under aktuelt.